Jeg heter Andreas Uschini-Igor. Jeg er 14 år og spiller på Blommenholm og Samvika tennisklubb. Jeg elsker tennis fordi det er alltid noe å bli bedre på. Og det er selvfølgelig veldig gøy å vinne kamper. Det som driver meg for å dra ned på tennis hver dag, det er at det er alltid noe å bli bedre på. Jeg har det kjempegøy, og treneren er bra. Alt er generelt bra. Jeg har det bra. Målet er å vinne en NC først, kanskje. Så har vi NM, så er det å komme ut i Europa og vinne, gjøre det bra i TE, ja, og ITF og sånn.